Trusselbildet i og mot Norge var i stor grad preget av kontinuitet i forrige periode. Vi vurderer at dette vil være tilfelle også i 2019. Hva gjelder forholdet til andre stater som vi ikke har et sikkerhetspolitisk samarbeid med, ser vi vedvarende utfordringer. Vi står ikke overfor akutte trusler mot vår nasjonale sikkerhet, men vi erfarer et høyt etterretningstrykk. Statlig styrte datanettverksoperasjoner utgjør en betydelig trussel mot norske verdier, og metodene og de teknologiske mulighetene er i konstant utvikling. La meg si innledningsvis at kontraetterretning videreføres som en svært viktig og prioritert del av vårt samfunnsoppdrag. I løpet av det siste året har den positive utviklingen med redusert aktivitet innenfor det ekstreme islamistiske miljøet fortsatt. Vi ser ingen indikasjoner på at dette generelle bildet vil endre seg i nevneverdig grad i inneværende år. La meg legge til at det skal lite til for å endre denne vurderingen. Vi vet av erfaring at voldshendelser kan oppstå uten forvarsel og deretter skape sin egen dynamikk. Vurderinger av politisk motivert vold vil derfor alltid være usikre. Dette erfarte vi ved knivstikkingen av en ung kvinne i Oslo for et par uker siden. En russisk statsborger er, som dere vet, siktet etter straffelovens paragraf 131, som omhandler terrorhandlinger. La meg innledningsvis også nevne hvor forskjellig vi må forholde oss til disse to hovedutfordringene. De mest alvorlige truslene, som i ytterste konsekvens kan være av eksistensiell art, vil bare kunne komme fra andre stater. Når det gjelder å identifisere og motvirke statlig etterretning, er det også færre å samarbeide med. Det er færre realistiske muligheter for å bygge store koalisjoner og nærmest globalt samarbeid, slik vi har erfart innenfor kontraterrorfeltet. Desto viktigere blir samarbeidet med de statene vi har et nært sikkerhetspolitisk fellesskap med, og et nasjonalt samarbeid med næringsliv, forskningsmiljø og andre offentlige og private aktører. Trusselen fra ekstremisme og politisk motivert vold kommer fra helt andre aktører. Det kan utføres av små grupper eller enkeltpersoner som ikke representerer noen, bortsett fra dem selv. Skadevirkningene kan likevel være store, både i absolutte verdier og i frykten som blir skapt. Det forblir derfor en viktig oppgave å forebygge og forhindre terror, selv om trusselen ikke er av eksistensiell karakter for landet. Terrortrusselen er selvsagt ikke eliminert, og det at utviklingen i trusselbildet i dag er mer positivt enn på lenge, må ikke bli en sovepute. Med denne innledningen vil jeg si litt mer utfyllende om noen av hovedpunktene i vurderingen, og jeg starter med statlig etterretning i og mot Norge. Statlig etterretning er like gammelt som statene selv. Hvordan det foregår, og hvilke metoder som benyttes, har endret seg, og denne utviklingen vil fortsette. Ikke minst fører den rivende teknologiske utviklingen til at nye metoder, nye muligheter og nye sårbarheter blir skapt. Det er svært krevende, men også helt nødvendig, at både lovutvikling og samfunnets kapasiteter til beskyttelse forsøker å følge denne utviklingen. Også målene for informasjonsinnhenting og påvirkning endrer seg over tid. Enkelte autoritære stater forsøker i dag å få innpass på nye samfunnsområder i liberale demokrati for å oppnå egne fordeler. Dette dreier seg blant annet om bruk av økonomiske virkemidler, ofte i kombinasjon med tradisjonell etterretningsvirksomhet. Fremmede stater forsøker å få innflytelse og makt i andre land gjennom oppkjøp av landområder og naturressurser. Hver for seg kan handlingene være lovlige, og på et tidspunkt kanskje også ønsket, men samlet sett og over tid kan de by på store utfordringer, og skadevirkningene kan bli vanskelig å rette opp. Oppkjøp og teknologioverføringer er ikke unormalt i en globalisert økonomi. Man lever med konkurranse, og man drar nytte av komparative fortrinn.
Forutsetningen for at næringslivet skal fungere imidlertid at alle aktører følger de samme spillereglene. Det dette som ikke skjer når private aktører i realiteten viser seg å være kontrollert av etterretningstjenester og styrt av autoritære regimer. I enkelte land det vanskelig, for ikke å si umulig, å trekke klare skillelinjer mellom private og statlige aktører. Enkelte regimer har også lover som pålegger privatpersoner og bedrifter å samarbeide med landets etterretningstjenester, både hjemme og i utlandet. Enkelte forskere påpeker at når de økonomiske interessene blir for store og for asymmetriske, inntrer det som blir kalt for preemptive obedience, eller på godt norsk, en selvpålagt og forutgående lydighet. Mottakerland av store investeringer og lån vil vike tilbake for å kritisere det regime som står bak. Man pålegger seg selv sensur, og samtidig hindrer man en kritisk og åpen debatt om negative konsekvenser. Det også eksempler fra utlandet, for eksempel i Australia, New Zealand og USA, der fremmede stater har stått bak finansiering av forskningsinstitutt og universiteter, og deretter forsøkt å påvirke hva det skal forskes på, og hvordan forskningen skal formidles. Norge ikke mottaker av statlige lån, slik mange andre og økonomisk svakere stater blant annet i Afrika, Asia samt enkelte europeiske land. Men også i Norge har vi sett forsøk på oppkjøp av landeiendommer, investeringer i olje- og gassnæringen og anbud på å bygge ut kritisk infrastruktur. Når slike initiativer kommer fra aktører i land vi ikke har et sikkerhetspolitisk samarbeid med, kan det være problematisk. Utenlandske anbud eller oppkjøp dreier seg om mer enn å velge det billigste alternativet eller sikre en kortsiktig økonomisk gevinst. På lengre sikt kan det dreie seg om både statssikkerhet og samfunnssikkerhet. Det vil heller ikke være til Norges fordel om vi av andre allierte blir sett på som upålitelige, for eksempel fordi vi har en digital infrastruktur som i verste fall kan bli kompromittert. Jeg sa i min innledning i dette rommet i fjor at tiden var inne for å se på truslene fra etterretning og spionasje i et bredere perspektiv, og at det var behov for en større bevissthet, mer omfattende samarbeid og en helhetlig nasjonal strategi. Jeg derfor glad for at justisministeren har satt ned en interdepartemental arbeidsgruppe, der målet å utarbeide en handlingsplan for nettopp å identifisere, forebygge og motvirke fremmede staters etterretning og påvirkning i og mot Norge. I tillegg til bruk av økonomiske virkemidler vil fremmede etterretningstjenester fortsette med kartlegging, omfattende nettverksoperasjoner og forsøk på rekruttering av hemmelige kilder. Det også all grunn til å tro at produkt, teknologi og kunskap som kan inngå i missil- eller våpenutvikling vil bli forsøkt ulovlig anskaffet i Norge, slik vi også har varslet om tidligere år. Lange og kamuflerte leverandørkjeder gjør det vanskelig å se hvem som faktisk den egentlige mottaker. Det samme gjør stråselskaper og uvanlige betalingsbetingelser. Det krever årvåkenhet fra alle som kan være involvert i slike transaksjoner. Den teknologiske utviklingen gjør seg gjeldende også her, ved at det oppstår gråsoner mellom produkt og teknologi som inngår i eksportkontrollregimene, og nye produkt og ny teknologi med nesten samme ytelse eller funksjon, men som ikke omfattet av den samme eksportkontrollen. Så over til politisk motivert vold, og jeg starter med ekstrem islamisme. Jeg sa innledningsvis at den positive trenden hva gjelder redusert ekstrem islamisme ser ut til å fortsette. Det betyr at radikaliseringen redusert sammenlignet med noen år tilbake. Det betyr videre at aktiviteten i miljøet lavere enn på flere år, og at nyrekruttering fra Norge til terrorgrupper i utlandet, spesielt ISIL, har stoppet opp. Samtidig må jeg legge til at den positive trenden må nyanseres. Ekstrem islamisme ikke borte, og på samme måte som ISIL overrasket med sin raske og enorme ekspansjon, kan nye grupper oppstå. Ingen av konfliktene som lå til grunn for ISILs dannelse løst,
og det skjer fortsatt forsøk på radikalisering også i Norge. En rekke personer har blitt dømt for tilslutning til ISIL og andre terrorgrupper. Både her i landet og i andre europeiske land sitter mange ekstreme islamister i fengsel. Det er lite trolig at alle disse vil ta avstand fra ideologien, og kanskje heller ikke fra virkemiddelbruken, den dagen de løslates, noen av dem allerede i inneværende år. Vi står derfor overfor både en mulig radikalisering og nyrekruttering til ekstremisme, og for løslatelse av personer domfelt for terrorrelaterte handlinger. En potensiell følge av dette kan være reetablering av tidligere ekstreme miljø. Tilsammen gjør dette at vi fortsatt vurderer ekstrem islamisme som den mest alvorlige trusselen innenfor politisk motivert vold. Det forebyggende arbeid vil og må fortsette. Det samme må det omfattende internasjonale samarbeidet. Så over til høyere ekstremisme. I motsetning til innenfor ekstrem islamisme har aktiviteten i det høyere ekstreme miljøet de siste årene vært svagt økende. Økningen var størst i 2015 og 2016, etter en periode med et stort antall asylsøkere og flere omfattende ekstreme islamistiske terrorangrep i europeiske land. Senere har antallet asylsøkere til Norge sunket til et svært lavt nivå. Det kom 2654 i fjor, det laveste siden 1995. Også antallet terrorangrep fra ekstreme islamister i Europa og oppmerksomheten rundt disse i media har blitt redusert. Det vurderes som lite sannsynlig at norske høyreekstreme vil forsøke å gjennomføre terrorangrep i 2019. Selv om det fortsatt vil være mye spredning av høyreekstrem propaganda på internett, vil terskelen for å gjennomføre terrorhandlinger være høy. Det kommende året vil høyreekstremisme i Norge primært preges av aktiviteter der formålet er radikalisering, forsøk på nyrekruttering og organisasjonsbygging. Den nordiske motstandsbevegelsen er det høyreekstreme miljøet i Norge som har hatt størst eksponering i offentligheten de siste årene, og aktiviteten og oppslutningen har vært noenlunde stabil. Organisasjonen har som langsiktig mål å avskaffe demokratiet og etablere en nordisk nynazistisk stat. Dette målet har, og vil fremdeles ha, svært liten støtte i det norske samfunnet. Det forventes derfor at den nordiske motstandsbevegelsen ikke vil vokse nevneverdig i 2019. I tillegg til den nordiske motstandsbevegelsen eksisterer det noen få og små innvandrings- og islamfiendtlige miljøer. Disse miljøene preges av svak organisering og lite samarbeid. Aktiviteten deres vil først og fremst foregå på internett. Så over til venstreekstremisme. Hva gjelder venstreekstremisme, er dette fortsatt et marginalt fenomen i Norge. Også det til forskjell fra flere andre europeiske land. Det har imidlertid vært noe økt rekruttering til enkelte av disse gruppene det siste året. Venstreekstreme har også blitt mer aktive, noe som har medført en økning i utøvelse av politisk motivert vold rettet mot deres motstandere. Disse trendene vurderes å fortsette i 2019. Den mest samlende kampsaken som mobiliserer til venstreekstremisme er motstand mot personer og organisasjoner de definerer som høyreekstreme. Det er sannsynlig at venstreekstreme vil fortsette å kartlegge, trakassere og forsøke å utføre voldshandlinger mot høyreekstreme det kommende året. Norske venstreekstreme har kontakt med venstreekstreme i andre europeiske land. Dette kan medføre økt aktivitet og økt rekruttering. Kontakten med venstreekstreme i utlandet kan også inspirere og motivere til voldsutøvelse mot meningsmotstandere i Norge. Det vurderes som svært lite sannsynlig at norske venstreekstreme vil forsøke å gjennomføre terrorhandlinger i 2019. Selv med en noe høyere aktivitet og mer inspirasjon fra utlandet, er venstreekstremisme fremdeles i hovedsak et ordensproblem. Som kjent har ulike former for ekstremisme sitt utspring i helt forskjellig syn på verden. De ulike ideologiene er ofte hverandres ultimate fiender. Derfor er det interessant at både ekstrem islamisme og høyreekstremisme rekrutterer personer med ganske identiske fellestrekk.
Etter å ha undersøkt bakgrunnen til de som registrert I PST fra begge disse gruppene, likheten slående. Begge former for ekstremisme rekrutterer hovedsakelig menn med lav utdanning, løs tilknytning til arbeidslivet og med kriminell bakgrunn. Mange har opplevd omsorgssvikt, tilpasningsproblemer og flere sliter med psykiske utfordringer. Rus og narkotikamisbruk dessuten utbredt blant høyreekstrem I Norge. Denne likheten også et uttrykk for at den ideologiske eller religiøse overbevisningen ikke det avgjørende. De som rekrutteres personer som søker etter tilhørighet, fellesskap og anerkjennelse, men som I liten grad får dette fra omgivelsene. Dette gjør de sårbare for budskapet til radikalisatorer fra ekstreme miljø. Vi har foreløpig ikke foretatt en lignende undersøkelse for de som registrert I PST med bakgrunn I venstre ekstremisme. Men det ville ikke være overraskende om man vil gjøre noen av de samme funnene der. En rekke forhold kan potensielt øke omfanget av radikalisering og sannsynligheten for volds- eller terrorhandlinger I alle disse miljøene. En utløsende faktor kan for eksempel være hendelser som blir oppfattet som krenkende, eller aksjoner utført av andre ekstreme miljø, som deretter skal hevnes. Som regel kreves det en eller flere lederskikkelser som klarer å organisere og motivere til handling. Både venstreekstreme og høyreekstreme miljø har hverandre som fiender, og særlig for de høyreekstreme vil overgrep eller voldshandling utført av muslimer bli brukt for å legitimere ny voldsbruk. Når det gjelder trusler mot myndighetspersoner, vil det også I inneværende år bli fremsatt trusler, hatefulle ytringer og oppfordringer til bruk av vold mot enkelte. Vi vet av erfaring at dette I hovedsak rammer noen regjeringsmedlemmer og andre politikere med høy medieprofil. Ytringene kommer som regel gjennom sosiale medier, og de som står bak gjerne frustrerte personer I affekt eller I en vanskelig livssituasjon. Av og til fremsettes trusler ut fra ideologiske, politiske eller religiøse motiver. Det sjelden noen reell intensjon eller evne til å gjennomføre slike trusler, men ofte vil de likevel være straffbare. I september det kommune- og fylkestingsvalg, og vi må anta at den politiske aktiviteten vil bli høy utover høsten. Negative ytringer, inkludert trusler, kan forventes å øke noe I perioden før valget. Vi vet fra flere undersøkelser at enkelte politikere kan vegre seg for å fremme kontroversielle synspunkt I frykt for å bli utsatt for trakassering og trusler. Enkelte også vurdert å slutte som politikere. Dette viser at trusler ikke bare rammer de enkeltpersonene det gjelder, men også kan svekke mangfoldet I den demokratiske debatten. Så noen avsluttende kommentarer. En nasjonal trusselvurdering skal fokusere på de farene vi kan stå overfor, på alt som kan gå galt. Jeg vil likevel understreke at Norge relativt sett, et trygt land. I internasjonale målinger av kriminalitet, pressefrihet, tillit I samfunnet og ikke minst I måling av demokrati kommer Norge svært godt ut. Samtidig må vi erkjenne våre sårbarheter, forstå våre verdier og identifisere truslene. Dette for å kunne ta stilling til hva vi kan gjøre for å redusere risikoen, og ikke minst hva slags risiko vi må akseptere. PST har I denne vurderingen forsøkt å gi et bilde av hva vi mener de mest alvorlige truslene vi står overfor I et ettårsperspektiv. Enkelte trusler vil vi forsøke å forebygge I det stille. Andre saker vil ende I etterforskning. Mange utfordringer kan imidlertid ikke løses av PST alene. Og ivareta samfunnssikkerheten et ansvar som påviler mange. Det krever samarbeid og bidrag fra en rekke aktører. Jeg håper at årets vurdering kan være ett slikt bidrag. At den kan øke kunnskapen om og forståelsen av utfordringene vi står overfor, og dermed også bidra til å øke aksepten for nødvendigheten av tiltak. Takk for oppmerksomheten.